La oss finne ut alt du må vite om Looney Tunes cartoons. Vi starter med Snurresprett. Møt Snurresprett. Han elsker gulrøtter. Å kle seg ut. Og å unngå problemer. Han er god på å slippe unna fra de slemme gutta. En kanin som er skikkelig vanskelig å fange. Og selv om du er veldig nær, så har han alltid et triks på lur for å komme unna. Selv når det ikke er helt etter boka. Snurresprett har alltid hellet med seg. Nå hilser på Duffy. Duffy ser kanskje ut som en vanlig and. Men han er så fjollete som bare han kan. Uansett hva slags trøbbel han ender opp i, så blir det alltid verre. Selv i de mest klissete situasjoner er det mulig for Duffy å ha det gøy. Intet sted er trygt for denne anda. Og vi kan ikke snakke om Duffy uten å nevne vennen hans, Pelle Pig. Hvis Duffy er i vanskeligheter, så blir Pelle Pig som regel dratt inn i den. Og det er ikke alltid frivillig. De to er et helt spesielt par, både som fiender og som bestevenner. Og så har vi Sylvester og Pip. Helt enkelt så er Sylvester en katt som gjerne vil spise Pip. Men denne fuglen... All right, everyone! Let's party! ...er ikke enkel å få i magen. Pip er alltid et skritt foran. Og selv om han prøver, møter Sylvester mange humper på veien. Lykke til neste gang! Og til slutt har vi Per Ulv og Bippe Stankelbein. Blunk, og det er borte. Her er Bippe Stankelbein. Og denne karen er Per Ulv. Selv om han virkelig anstrenger seg for å fange sitt bytte, er denne fuglen alt for rask. Per Ulv har prøvd alle triks i boka. Og jeg mener alle triks. Ikke så mye som ett enkelt av dem har virket ennå. Han er alltid et skritt bak. Og et skritt utover klippene. Det gjorde vondt.